Hei, jeg heter Frode Abrahamsen, jeg jobber i konjunksjonssenteret her på UNN. Om en uke så skal vi lansere det nye intranettet for alle dere som er ansatt i UNN. Målet er at vi skal gi deg raskere tilgang til nyheter, informasjon og systemene som du trenger for å gjøre jobben din. Det nye intranettet er en del av det felles regionale prosjekt. Finnmarkssykehuset, Helgelandssykehuset, Helse Nord IKT, Sykehusapoteket Nord og Helse Nord ROF lanserte 4. april. Vi og Nordlandssykehuset skal på lufta 4. mai, og da har vi forhåpentligvis lukket bort alt av oppstartsfeil som har vært. Til å fortelle oss mer om dette, så er prosjektleder Ingrid Bredensen Hangås fra Helse Nord ROF. Hun skal fortelle oss litt om bakgrunnen for prosjektet, hva som er målet med det nye intranettet, og hvordan vi kan nå det. Og ikke minst hvordan du som ansatt kan bruke det nye intranettet i arbeidshverdagen din. Hun vil også gi oss en liten rundtur på det nye intranettet og vise frem hva dere kan forvente. Så, Ingrid, ja. Er du klar? Det er jeg. Hører dere meg? Ja. Ja, bra. Tusen takk, Frode, og tusen takk for at jeg fikk komme på onsdagsmøte. Jeg heter da Ingrid, og jeg jobber til daglig som kommunikasjonsrådgiver og webredaktør i Helse Nord ROF. Og så har jeg de siste årene, vil jeg si, fått vært så heldig å få lede arbeidet med det her nye intranettet i UNN og de andre helseforetakene i Helse Nord. Jeg skal si litt nå, som Frode sa, om bakgrunnen for dette prosjektet. Altså rett og slett, hvorfor trenger vi et nytt intranett? Og ikke minst, hva ønsker vi å oppnå med det? Og hvordan skal vi klare å nå det målet? Og så skal dere få en liten forhåndspremiere på det nye intranettet til UNN. Det er ikke helt ferdig, det er jo tross alt en hel uke igjen til lansering. Men jeg tror det vil gi dere en god pekepinn på hva som kommer. Og så vil det bli mulighet til å stille spørsmål på slutten av dette onsdagsmøtet. Og da skal vel også han Frode og kommunikasjonsavdelingen si litt mer om veien videre da, i UNN. Yes. Jeg vet at de fleste som jobber i UNN og de andre helseforetakene i Helse Nord må forholde seg til store mengder informasjon hver dag. Noe av denne informasjonen blir formidlet til dere i form av e-post, nyheter på intranett, eller som i dette tilfellet gjennom dette onsdagsmøtet. Noen ganger så oppsøker dere informasjonen selv. Det kan være at du trenger å bestille smittevask, du trenger å finne en spesiell rutine, og gjennomføre et kurs som er pålagt deg, eller kanskje du rett og slett trenger å overføre litt ferie. Hva vet jeg? Men det jeg vet er at noen ganger så er denne informasjonen ganske vanskelig tilgjengelig, og andre ganger ikke. Noen ganger så ligger informasjonen på intranett, andre ganger i personalportalen, personalhåndboka, eller i arenaportalen, eller kundeportalen til Helse Nord IKT. Vi har enormt mange kanaler i Helse Nord, og vi har enormt mye informasjon. Og det her er ikke bare en kilde til irritasjon, men det er også en aldri så liten tidstyv i en travel hverdag. Jeg har kjent på det selv, og jeg sitter også på kontor. Jeg er ikke ute i klinikker, så jeg kan bare forestille meg hvordan det er for mange av dere da. Og målet med et godt intranett er å gjøre denne informasjonsdelingen mye bedre og enklere. Og så kan vi jo si at vi har jo et intranett, og det vet vi at vi har. Utfordringen med dagens intranett er at det så dagens lys i 2005. Hvis du er et menneske eller kanskje en vellagret ost, så er ikke det noe til alder å snakke om. Men for et IKT-system eller et intranett, så begynner det å bli rimelig gammelt. Så det er bakgrunnen, hovedårsaken at vi var nødt til å gjøre noe nå. I 2016 og 2017 så var det et prosjekt som heter Jobb smartere i Helse Nord. Og det skulle se på en sånn felles samhandlingsløsning, hvor intranett var en del av det. Grunnen til å nevne dette prosjektet nå er at det ble gjennomført en ganske svær brukerundersøkelse blant veldig mange ansatte i forbindelse med det.
Det her prosjektet det ble dessverre lagt på is. Det viste seg å være for kostbart. Men det gjorde ikke behovet for et nytt intranett. Så i 2019 så besluttet da Hilde og resten av kommunikasjonssjefene i Helse Nord, det er det vi kaller kommunikasjonsforum, at vi må renovere dagens intranett. Dette går ikke lenger. Og så gikk vi da i gang i 2020 med forprosjekt. Da ble jeg prosjektleder for det. Og vi kom så vidt i gang før det her pandemien kom og satte da en skikkelig bråstopp på det, som så mye annet. Men heldigvis da, i 2021, for ca. et år siden, så fikk vi på plass mandatet, organiseringen, og ikke minst vi fikk penger til å gjøre det her. Og organiseringen består da, altså det her er jo et fellesregionalt prosjekt, og vi har webredaktører fra alle de 7 helseforetakene i Helse Nord med, og også UNN selvfølgelig. Og vi har en styringsgruppe bestående av konserntillitsvalgt, han Martin på UNN, og alle kommunikasjonssjefene og representanter fra Helse Nord IKT. Yes. Men det har vi jobbet med, og 5. april så lanserte vi, som han Frode sa, på Finnmarkssykehuset, Helgelandssykehuset, Sykehusapotek Nord, Helse Nord IKT og her i Helse Nord RHF. Og så har vi nå jobbet steinhardt for å få bort masse små bugs, som det jo alltid er med nye IKT-systemer. Og ikke minst, vi jobber for å få på plass en del en ny funksjonalitet som vi skal, er bankebordet, ha på plass til vi går på lufta hos dere om en uke. Så det er målet. Så ja, dere skal få se hvor langt vi har kommet. Ja, så det blir da lansering på UNN og Nordlandssykehuset 4. mai. Det er vel ganske nøyaktig neste onsdag, hvis ikke jeg tar feil. Og så er det jo sånn at veldig mange av dere som er i dag, setter ikke foran en PC på jobb, sånn som vi kontorrottene gjør. Dere er ute der i klinikkene, og derfor så jobber vi nå for å få internett tilgjengelig på mobil, sånn at det blir lett tilgjengelig, uansett hvor du er. Yes. Denne brukerundersøkelsen, jeg skal bare si kort om den, den ble gjennomført da i 2016. Og vi fikk inn veldig mange svar. Og det den brukerundersøkelsen sa er at internett er en viktig kanal for intern kommunikasjon. Vi bruker det, vi får med oss nyheter der, og vi finner en del informasjon, men det er for mye der som ikke er relevant for meg. Det er rotet og lite oversiktlig, og jeg finner ikke frem. Det har blitt litt sånn på intranettene at det er liksom hver mann sin knapp på forsiden. Og det gjør til slutt at brukervennligheten blir veldig dårlig, for at alle, hvis alle roper høyt, så er det ingen som finner noen ting. Og så vet jeg ikke om noen av dere har prøvd å søke på internett, men den søkemotoren der er, for å si det mildt, veldig dårlig. Og så oppdager vi jo det her sammen, at det er veldig mye som ikke ligger på intranett. Det ligger i de andre kanalene vi har i Helse Nord, og folk klarer ikke å navigere mellom de. Og fra de her som legger ut innhold, så var tilbakemeldingen at det er for vanskelig å publisere innhold. Og ikke minst, vi har veldig mange regionale fellesfunksjoner i Helse Nord, og det er veldig vanskelig å dele det på tvers av organisasjonen. Så det her har vært mye av utgangspunktet for det arbeidet vi har gjort nå, at vi har tatt utgangspunkt da i denne brukerundersøkelsen. Jeg pleier å sammenligne intranett litt med denne kjellerboden her. Her er det mye kjekt, men det er litt vanskelig å finne frem i det. Yes. Så behovet for et nytt og bedre intranett har vært stort lenge. Så vi er veldig glad nå for at vi kan lansere det nye intranettet. Og målet med det er kort oppsummert bedre intern kommunikasjon. Det nye intranettet, det er integrert mot personalsystemene i UNN. Det gjør at det er avdelings- og persontilpasset. Jeg skal si mer om det når vi går inn på intranettet etterpå. Intranettet, det skal være navet i internkommunikasjon og gi deg som er ansatt enkel tilgang til nyheter, informasjonssider, IKT-systemene du bruker for å gjøre jobben din, arrangementer, andre nettsider. Vi skal ha et kjempegodt søk. Vi jobber masse med søket, og det er blitt veldig bra og blir enda bedre. Og så skal du finne kontaktinformasjon der.
Kontaktinformasjon skal jeg si litt mer om, for den er ikke helt tipptopp, men det jobbes med det også. Yes. Her er bare en skjermdump av det nye internettet. Den er litt gammel, så her er det sikkert en del som er blitt endret. Men grunnen til at jeg viser den er bare at jeg vil vise dere de ulike sidetypene på internett. I venstremenyen her, som er tilgjengelig uansett hvor du er på internett, så ligger det vi kaller informasjonssida. Det er den statiske informasjonen som er tilgjengelig hele tiden og som må holdes oppdatert. Og den er temabasert. Det vil si at vi har ikke lenger egne avdelingssider. Nå ligger innholdet basert på tema. Og det skal også være veldig enkelt å søke opp i den menyen der. Dette vises for alle i UNN. En del av innholdet her vises for alle i hele Helse Nord. For eksempel mye av det som ligger under IKT-systemer og utdanning og sånn, det vises for alle sykehusene i Helse Nord. Yes. Og så har vi da nyhetene. De kjenner dere jo til fra det gamle intranettet. Det er da ferskvare av kortvarig karakter, og det kan vises for hele foretaksgruppa, hele UNN, eller helt ned på klinikk- og avdelingsnivå. Og her vil alle ledere få tilgang til å legge ut nyheter selv til sin klinikk eller avdeling. Og så har vi fått på en sånn knapp hvor du kan tipse webredaktøren om nyheten, sånn at den kan deles med hele UNN hvis det er ønskelig. Og der har vi også fått på noe som heter tagger, som jeg skal vise dere. Og så ser dere den boksen her, den heter snarveier. Og det er direktlenker til de mest brukte IKT-systemene og nettsidene som du bruker. De kan settes opp for hele UNN, det har vi gjort allerede. Men den nye funksjonaliteten som kommer nå, der kan du sette opp snarveier per avdeling. For det er jo ikke sikkert at en medisinsk klinikk har de samme behovene som for eksempel personalavdelingen i UNN. Sant? Og det som også er veldig bra her er at ansatte kan lage egne snarveier. Det er funksjonalitet vi skal ha på plass før dere går på lufta. Og så har vi da også driftsmeldinger som dere kjenner til her. Og så kommer det en kalenderfunksjon her. Yes. Og så pleier jeg å si at det er ikke så veldig vanskelig å bygge gode nettsider. Det kan være vanskelig nok, men det som er vanskelig, det er å få nettsider til å holde seg god over tid. Altså, hvordan sikrer vi at internett er brukervennlig også om et år eller om tre år? Og for å gjøre det, så har vi laget en intranettstrategi, og jeg skal ikke gå gjennom hele den. Jeg skal bare trekke ut de viktigste punktene, sånn at dere skjønner hvordan det er vi har tenkt da, i dette arbeidet. Og det her intranettstrategien er noe som alle intranettredaktørene og de andre innholdsleverandørene skal forholde seg til når vi jobber med intranett. Yes. Så det første punktet er at vi skal være brukerorientert. Intranett er selvbetjent. Det er ingen som står og forteller deg hvor du skal klikke eller hva du skal søke på. Sånn at vi er veldig opptatt av at innholdet på intranettet skal ligge i det skjæringspunktet her. Hva har jeg? Altså, finn brukeren det han er på jakt etter. Kan informasjon brukes til å løse en oppgave? Og det er i dette skjæringspunktet at vi gjerne finner gullet. For jeg pleier å si at intranett eller internett er fullt. Det er for mye informasjon der ute, så vi er rett og slett nødt til å kutte og være mer relevant for brukeren. På alle informasjonssider så vil dere finne en knapp der det står «Fant du det du lette etter?» Og den vil jeg oppfordre dere til å bruke veldig aktivt. Det går rett til kommunikasjonsavdelingen på UNN. Og de tilbakemeldingene blir tatt på alvor. Og der kan dere selvfølgelig også skrive hvis noe er veldig bra. Det blir vi selvfølgelig veldig glad for. Yes. Og så er det et annet poeng her, er at menyen er temabasert. I dag så ligger det veldig mye bra innhold på internettet til UNN, men det er gjemt under avdelingssiden. Du må vite hvilken seksjon det er som har ansvaret for eksempel parkering eller Teams eller LIS-utdanninger og alt det der. Og det gjør at brukervennligheten blir dårligere. Derfor så har vi bestemt at det skal være en temabasert struktur på intranett. Yes. Men da har jeg fått en del, eller vi har fått en del tilbakemeldinger fra brukere da på, men hva med de gamle avdelingssidene våre? Vi har jo hatt en egen avdelingsside på intranett hvor vi har lagt alt som har vært
lurt og smart for våre brukere? Og svaret på det er at nå blir hele forsiden din avdelingssiden din. Right? Du får tilpasset forsiden til din avdeling uten at vi går glipp av denne delingen av informasjon på tvers i organisasjonen. Vi skal se litt mer på det når vi går inn på skissene. Og så er det siste jeg vil si før jeg viser skissene, er at innhold skal bo ett sted. Det gjelder både på internett. Vi prøver å ha en side per tema. Og så er det et annet viktig poeng her, det er at selv om veldig mye av informasjonen bor på andre kanaler enn intranett, og vi skal ikke drive med noe sånn dobbelt bokholderi. Altså, rutiner og prosedyrer bor i DocMap. Vi har veldig mange opplæringsportaler. Vi har nettsider hvor det ligger masse bra informasjon. Vi skal ikke gå bort fra det, men vi skal gjøre sånn at det blir lettere å finne frem for de ansatte. Så det er det siste jeg vil si før jeg viser skissene. Og det her, ja, et litt poeng her også er jo det her med at vi ser at intranett har vært brukt veldig mye til sånn dokumentportal, og det ønsker vi heller ikke å fortsette med. Så en litt sånn klar kanalstrategi her er viktig for at det her skal bli bra. Yes. Da skal vi se. Så skal jeg ta og dele nå, skal dere få se, det er vel sikkert en del av dere som har sett det før, men jeg skal nå vise dere det nye intranettet og ta en liten rundtur der. Skal vi se. Ser dere nå, der ser dere skjermen min. Ja. Ja, takk. Yes. Så her er da intranettet til UNN, men det er ikke helt rett for at jeg er innlogget som meg selv. Derfor så får dere ikke alle tingene som en UNN-ansatt vil se. Fordi at vi er jo da koblet mot personalsystemet i Helse Nord, som er PAGA, eller det som ligger i personalportalen. Så jeg kan bare først, nå skal jeg begynne helt sånn grunnleggende. For å se intranettet så må dere bruke Chrome eller Edge. Det vil ikke funke på Internet Explorer, og det er den enkle grunnen at Internet Explorer skal ut. Det fases ut i løpet av våren og blir tatt vekk fra alle maskiner i Helse Nord, sånn at vi har ikke brukt noe energi på, det funker dårlig på Internet Explorer. Når dere skrur på Chrome eller Edge, så skal denne siden komme opp som forsiden deres. Det har vi hatt litt trøbbel med, rett og slett. Vi jobber med Helse Nord IKT for å få det til å funke. Men hvis dere klikker på det huset der, åpner startsiden, så går dere inn på forsiden. Så gjør det hvis det ikke kommer opp automatisk. Alle ansatte har min side. Kan klikke på den her. Her ser dere hva vi får fra PAGA og personalportalen. Den er ikke helt ferdig. Det kommer i neste uke, men da ser dere mer av hvordan data vi får. Men det vi får fra personalportalen er egentlig, du får navnet ditt, du får titelen din, det som heter stillingsbetegnelse i personalportalen, e-post, og i tillegg kan dere legge på tagger på ting dere er gode på. Jeg var jo litt ubeskjedent da, men her kan dere legge på sånne fagkunnskaper dere jobber med. Og så er det et viktig poeng her at dersom dere ser feil her, for det kommer dere til å gjøre, det er litt av erfaringen fra Finnmarkssykehuset og Helgelandssykehuset, og det visste vi fra før også, at det ligger en del feil i personalsystemene. Dere kan ikke endre det på intranett, men her er det de nærmeste ledere som må endre i personalportalen. Og så kjører vi en oppdatering hver natt, som gjør at det blir riktig dagen etterpå. Så det håper jeg at dere kan leve med at det står feil til neste dag. På det her ansattesøket, på forsiden som dere ser her oppe, så kan dere gå og søke etter ansatte.
Nå er jo jeg innlagt som RHF, det er derfor jeg får den opp som default. Dere vil få UNN opp som default, eller standard da, når dere går inn på det søket. Og så ser dere, her ligger alle klinikkene under. Her er det en del rare klinikknavn som kanskje ikke er helt sånn som de skal hete, men det også må endres da i personalportalen, eller PAGA, og det regner med at det er personalavdelingen hos dere som gjør. Men det er ikke noe stress nå, for det er, så lenge folk hører til riktig klinikk og sånn, så er det er det viktigste. Søkefunksjonen har noen svakheter, det skal jeg si, fordi at dataen i PAGA er ikke helt oppdatert, for eksempel på telefonnummer. Vi har derfor valgt å beholde da, den telefonkatalogen til Helse Nord. Den finner dere under kontaktinformasjon. I løpet av noen år nå, så kommer det et prosjekt i Helse Nord IKT, som heter IAM-prosjektet, som skal gjøre at vi får en felles database i bunn med riktige telefonnummer. All personaldataen skal være oppdatert én plass. Og det gleder vi oss til, for da forsvinner det problemet, men det er som det er i dag. Så her finner dere i hvert fall den kontaktinformasjonen dere hadde fra før. Yes. Og så er det da i denne venstremenyen som jeg snakket om, at jeg tenkte jeg skulle bare vise dere noen eksempler på noen sånne sider da. På for eksempel brukerstøtte og IKT-systemer, så vil dere finne selvfølgelig brukerstøtte Helse Nord IKT, som er da en nettside som holdes oppdatert av brukerstøtte i IKT. Her finner dere informasjon om hvordan dere kan melde saker og stille spørsmål og alt det der. I tillegg så har vi laget veldig mange sånne støttesider for hvor du selv kan finne hjelp, for eksempel på administrative IKT-systemer. Ja, her vil dere finne en oversikt over de mest brukte IKT-systemene i Helse Nord. For eksempel personalportalen. Vi ser at veldig mange søker på personalportalen. Her finner dere en støtteside. Jeg har glemt passord. Hva gjør jeg da? Hvordan logger jeg på? Hvordan registrerer jeg bierverv? Altså, det er rett og slett ren brukerstøtte på nett, sånn at dere skal slippe å ringe Helse Nord IKT hver gang dere lurer på noe. Og de her ordene, eller de her sidene, er veldig tilgjengelig også i søk. Hvis dere går og skriver personalportalen her, så skal dere få gode treff på de her sidene. Yes. Og her er også poenget med det jeg sa, at informasjon skal bo et sted. Så her lenker vi da inn i DocMap, ikke sant? Vi lager ikke en ny side med brukerveiledning til hvordan du laster ned BlueGuard mobil, men vi lenker da inn til DocMap. Her ligger det også en film på YouTube hvis dere vil se det. Og så, de her siden er da felles regional, og det ser dere ved hjelp av at de er merket på en spesiell måte. De er merket, denne personalportalen, ser dere, er merket med Helse Nord. Da betyr det at den vises i hele Helse Nord. Alle de 7 helseforetakene ser denne siden. Men det kan være litt informasjon her som bare dere på UNN ser. Og så har vi jo typisk sånn personal- og velferdssiden. Her vil jeg tro det er mer lokal info for UNN. Her er det laget masse bra informasjonssider. Her var det en parkering som vi snakket mye om. Vi snakket med sentralbordene i det prosjektet for å høre på hva de ansatte ringer og spør om. Og det var veldig mye nøkkelkort og parkering. Og det har vi tenkt at det må jo være superlett å finne på de nye intranettene. Her er det noen velferdshyttene, og her har vi da koblet på kontaktpersonen som kan kontaktes om. Og dette er data som kommer rett fra PAGA, så hvis han Magne nå slutter, så vil han forsvinne her automatisk. Det er ikke noen manuell oppdatering her, annet at da må han Frode gå inn og legge på den nye kontaktpersonen da. Så her er det mye, og her ser dere den fant du det du lette etter, som jeg vil at dere oppfordrer dere sterkt til å bruke da.
skal vi se, bygg og drift, her er det, ja, her kommer adgangskontrollen. Og ja, tøyforsyning og igjen, du må ikke lete deg ned i organisasjonen for å finne ut hvordan organisasjonen det er som har ansvaret for dette. Fag og forskning er ganske svært område her, igjen. Her har vi laget undersida med prøvd å samle i en mest mulig logisk struktur. Det er selvfølgelig ikke perfekt, for det er ikke alt som noen vil kanskje si at hvorfor ligger det der og ikke der. Kom gjerne med tilbakemeldinger på det også, hvis dere finner innhold og dere tenker at ja, men det hører jo ikke hjemme der, men en helt annen plass. Jeg skal bare vise dere siden, denne barn som pårørende siden, som er laget da, av det nettverket for barn som pårørende i Helse Nord. Det er vel Janne Hessen hos dere. Jeg skal ikke stå mitt navn der, det skal jeg ta bort. Men her er det da en side, og grunnen til jeg viser dem det, den er at de har jobbet så veldig godt med den siden, og vi ser på statistikken fra det gamle internettet at den er veldig mye brukt. Så det har vært en viktig side for oss da. Yes. Og igjen det her med lenker inn i DocMap og sånt. Og her har vi en lokal artikkel, kontaktpersoner ved UNN, koordinator og barneansvarlig. Her vil det ligge kontaktpersoner ved Nordlandssykehuset for dem, og, ikke sant? Så det er litt det med å være mest mulig relevant. Trenger ikke å se alt overalt. Yes. Ja. Så. Som jeg sa, så er jo intranettet rolle, altså dere ser det dere jobber med på UNN. I denne nyhetsfiden så kommer det en funksjonalitet snart hvor klinikk- og avdelingsledere får automatisk tilgang til å legge ut nyheter til sine ansatte. Og hvis du jobber med medisinsk avdeling Harstad for eksempel, og du får en tilgang her, så vil du få en blyant der hvor du bare kan klikke, og så kommer det såkalt forsideredigering. Det er like lett å legge ut en nyhet her som å legge ut en status på Facebook for eksempel. Ja. Så her kommer de, her ser dere de nyhetene. Skal vi se, jeg skal bare vise et eksempel på... Ja, lagde denne informasjonen til barn som pårørende på ukrainsk, så kom jeg, jeg tror de er lagt på det gamle internettet, eller det internettet dere bruker i dag. Og her ser dere hvordan, hvem er det som ser denne nyheten i Helse Nord? Jo, det er disse helseforetakene den er lagt til. Og så er det da disse taggene som jeg snakket om. Alle nyheter kan tagges. For eksempel hvis du er veldig opptatt av barn som pårørende og har lyst til å lese mer om det, klikk på den taggen, så får du opp alle artikler som er skrevet om det temaet da. Vi får også etter hvert en funksjon som gjør at du kan abonnere på tagga. Det vil si at du vil få et varsel når noen har lagt ut en nyhet om det du er opptatt av. La oss si at du er superbruker i Dips Arena, eller altså et eller annet sånt, så får du et varsel på det. Så, ja. Og så, jeg vet ikke hvor mye mer jeg skal si om nyheter. Det tror jeg kanskje var... Jo, jeg skal si noe om nyheter mer. Og det vil si at vi vet at noen av dere som jobber på UNN også jobber ved andre helseforetak i Helse Nord, og kanskje har lyst til å se nyheter fra dem. Det er to måter å gjøre det på nå. Nå allerede, den funksjonaliteten jeg har, er at dere kan gå inn i de her arkivsidene. Hvis du går inn på Aktuelt her, så ser du nå ser jeg hvordan nyheter som er lagt ut for ROF, for det er innlogget som ROF. Men hvis jeg nå ville gå inn og se på Helgelandssykehuset, hva har de laget av nyheter? Så får jeg det enkelt opp her. Jeg kan gå og sil på nyheter. Den nye funksjonaliteten som kommer nå straks, er at du på min side kan velge å se nyheter. Da kan du på en måte tenke på det som Facebook. Du kan abonnere på nyheter fra andre helseforetak. Og da vil de komme opp i din feed, uten at du trenger å oppsøke dem. Da vil de bare komme her automatisk. Yes. Driftsmeldinger ser dere her. De er jo viktige.
Arkivet over driftsmeldinger er i den samme Venstre-menyen. Også her, for spesielt interesserte, kan dere gå SIL på foretak, hvis dere er interessert i å se andre driftsmeldinger. Og her er hva skjer. Nå viser den ROF sin kalender, så jeg jobber her, men der vil det komme aktiviteter da for UNN. Også her kan du gå og SIL på helseforetak. Og så skal jeg si litt om snarveier, for det er en funksjonalitet vi tror blir viktig for dere. På snarveier, det er da direkte lenker til de mest brukte IKT-systemene og nettsidene. Foreløpig er dette en ganske enkel funksjon, fordi at nå må vi lage snarveier som er felles for hele UNN. Det er sånn vi har det i dag. I løpet av forhåpentligvis før lansering, så vil vi sette opp snarveier per avdeling. I første omgang må kommunikasjonsavdelingen gjøre det for dere, og jeg vet at Frode har, og Jørn har etterspurt fra dere at dere skulle melde, eller lederne da, skulle melde hvilke snarveier har vi behov for. Og så vil det komme en knapp her som heter «La egne snarveier». Og den tror jeg folk kommer til å bruke. Snarveier er, ja, som sagt, direkte lenker rett inn til de mest brukte IKT-systemene og nettsidene. For eksempel her på IKT-systemer A-til-Å, så listes det opp de mest brukte. Jeg tror dere på UNN ser langt flere enn det jeg gjør her i ROF. Men når dere får den funksjonen «Lag egne snarveier», så kommer denne lista her opp. Og så kan dere bare huke av. Det skal være super, super enkelt. Ja. Og så... Ja. Ser dere også her i bunnmenyen ligger det noen lenker da, til om intranettet. Ligger det masse brukerveiledninger på hvordan dere kan gjøre innstillinger hvis dere ikke... Dere husker sikkert ikke det jeg har sagt nå, men det ligger der. Og så kan dere kontakte Hilde her med, nede i bunnmenyen der. Så ligger det lenker da til de sosiale mediene til UNN her nede. Så, ja. Tusen takk for at jeg kom.